Alle fortjener utdanning og tilgang til kunnskap og kompetanse. Det den sikreste investeringen vi som samfunn kan gjøre, og den investeringen gir alltid avkastning. For hvert enkelt menneske, for arbeidslivet og for oss som samfunn. Fullført og bestått videregående opplæring for de aller fleste av oss nøkkelen til et godt og givende liv med aktiv deltakelse i arbeids- og samfunnslivet. Det ledige jobber og mangel på kompetanse i hele landet. I distriktene det ikke mangel på arbeidsplasser som bremser vekst og utvikling, det mangel på folk og mangel på kompetanse. Som samfunn det en av våre absolutt viktigste oppgaver i tiden som kommer, å sørge for at de som står utenfor arbeidslivet får en sjanse til å komme innenfor, og da trenger de tilgang til utdanning. En annen og like viktig oppgave at de som i arbeid, men som trenger mer eller annen kompetanse, får tilgang til utdanningssystemet. Og poenget jo det, at døra til utdanningssystemet vårt, til mer kunnskap, mer kompetanse, den må alltid være vidåpen, og den må gjelde for alle. Døra må være åpen, og muligheten til å delta i videregående opplæring må være reell for alle, uavhengig av alder, bosted, livssituasjon og kunnskapsnivå. Det en forutsetning for at vi skal lykkes i tiden som kommer, med økte krav, økt omstillingstakt, økt mangel på kompetanse, og det samtidig som fødselstallene synker og ungdomskullene blir mindre. Reell tilgang til videregående opplæring for voksne betinger at vi ser på opplæring som en dynamisk aktivitet, ikke et bygg der dørene åpne fra 8 til 4. Noe annet som viktig at hver enkelt blir tatt på alvor og får sin realkompetanse vurdert, sånn at riktig dør på riktig nivå i utdanningssystemet åpnes. En forutsetning at fleksibiliteten stor. I det øyeblikk behovet for kompetanse dukker opp, eller evnen, lysten og motivasjonen for utdanning til stede, så må døra åpnes, uavhengig av tid på året og hvor du bor. Med de digitale mulighetene vi har nå, og som stadig i utvikling, bør ikke bosted begrense mulighetene til valg av eller tilbud om fag. En kombinasjon av fysisk undervisning på nærskolen, tilstedeværelse på nærskolen med digital undervisning fra en annen skole, og modulbasert fysisk undervisning på skoler kan gi alle tilgang til alle fag som tilbys i norsk videregående opplæring. Det krever fleksibilitet og vilje til å ta de grep som trengs lokalt på hver enkelt skole, i tillegg til utstrakt samarbeid mellom skoler og næringslivet. Høyre prioriterer kunnskap og kvalitet i skolen. Vi prioriterer også en skole som tilgjengelig for alle gjennom hele livet.